I appen Visma Employee kan du enkelt sende inn utlegg. Du bruker samme innlogging som du gjør når du logger deg inn på Visma Nett. Logg deg inn i appen og trykk på utlegg nederst i bildet. Her får du en oversikt over påbegynte utlegg. For å legge til nytt utlegg, trykker du på Legg til ny og Legg til ny kvittering. Ved å trykke på fotoikonet nederst i venstre hjørne, kan du hente frem en eksisterende kvittering fra bildegalleri eller dokumenter på telefonen din. Dersom du har en fysisk kvittering, kan du skanne kvitteringen du ønsker å sende inn ved å holde kameraet over kvitteringen. Godkjenn utsnittet ved å trykke ferdig. Appen tolker så bildet. Merk at der hvor det er røde utropstegn, må du selv fylle inn riktig informasjon. Når du har lagt inn nødvendig informasjon, trykker du lagre. Her vil du kunne samle kvitteringer og legge de sammen i en felles reiseregning. Marker det du ønsker å sende til godkjenning, og trykk på send kvittering. Du vil her få mulighet til å legge utlegget til på en påbegynt reiseregning, eller opprette ny ved å trykke på ny reiseregning. Skriv inn navnet på reiseregningen, og trykk på send til godkjenning. Utlegget ditt er nå sendt, og du vil motta varsel i appen når utlegget er godkjent. Du kan også registrere bilgodtgjørelse i Visma Employee-appen. Skal du registrere kjøring, trykker du på Opprett kjørebok i gjenbildet. Du kan legge inn kjørelengde på to ulike måter. Klikk på Beregn avstand og Se kart for å bruke kartfunksjonen til å beregne antall kilometer kjørt. Her angir du fra og til sted. I tillegg kan du legge inn eventuelle stopp på veien ved å trykke på Legg til destinasjon. Aktiver Reise tilbake dersom du har kjørt tur-retur. Legg så inn kjøredato. Og velg type kjøretøy. Hvis ikke kartfunksjonen er brukt for å beregne kjørelengde, legges kjørelengde og reiserute inn manuelt. Legg så inn formålet med turen og bompenger dersom det er aktuelt. Under annen legger du til passasjernavn og antall kilometer personen har vært med på ruten dersom du har hatt med deg passasjer. Hvis noen av de andre tilleggsopplysningene er aktuelle for din kjøring på hele eller deler av reisen, må du legge til antall kilometer. Trykk lagre for å fortsette registreringen senere, eller legg til på reiseregning. Du får da valget mellom å legge kjøringen til på en eksisterende reiseregning, eller på en ny ved å trykke på ny reiseregning. Skriv inn et navn som beskriver reisen. Velg så lagre og fortsett senere, eller send til godkjenning for å avslutte.